Okay guys, this is Ole Olava here from the Bergen Tourist Tours with a new video blog. It's your favorite video blog, Friends and Weather, or the Weather Blog, as it's also called. This with my main, Eyrild Weekend Land. Check it out. Just walking about here in the beautiful city of Bergen. Checking out all these other nice weather conditions and facilities. As you see here, the weather is sunny conditions. It's sun here in the rainy town of Bergen. We are enjoying it. But as you can see as well, the moss is also very present. So we need more tourists on the Bergen bus tour. Book your tour today at bergentouristtours.com and come help us clean the city and help us enjoy these sunny weather conditions. And bring along your friends, bring along your family, bring along your relatives for this ultimate tourist experience. Enough of the introductions about me and the weather and the show you are watching. It's a bit harsh right here. This is a pretty small road. It's not the best biking conditions. So we need to take a step off the bike and take a step back and think about life and the feelings. Check it out. I'm hit you up with some nice B-rolls. Check it out, guys. This year, the trees on the leaves are getting yellow and also more orange colors over here. It's nice to think about, especially when you are here at Bryggen, World Cultural Heritage. The thoughts may wander about when you think about people hanging out here trading many hundred years ago. A great tourist scenery, and it's not always a travel by a distance, but also travel in time. As well as these trees you can see here, it's getting ready for the life's fall. As we people also have seasons, it's the fall season upon us, and the winter time is nearly here. And so hope you prepare, bring your socks and gloves, because it will get cold. But in the meantime, we just have to enjoy being alive and enjoy the weather, because we don't know how many more of these days we'll get. So thank you for your time so far, and check it out. Ole Olava here signing off, and Arild, take it away. Check it out, guys. Klokka snart 6, torsdag ettermiddag. I dag har jeg vært nede i hagen, og jeg holder på å måke ut av bedene her. Det skal tas vekk. Det gule som i midten her. Der har jeg tatt vekk mye av sånn som på høyre siden av det gule treet. Det skal også tas. Alt legger jeg på der, og han har revet oppi for meg. Når jeg har vært her borte, den har jeg skrelt helt av. Det ligger i den trillebåren. Og nå har jeg begynt på den gule der. Det ligger der. Og da tar jeg sånne lange stilker som stakker opp. Så skal jeg prøve å fjerne en del av løv også, for det er veldig mye bløtt, gult løv der nå. Så når jeg er ferdig med alt her, så skal jeg rage plenen, for den er fort lav.
kaps og gule løv. Så det fortsetter jeg med i morgen. I dag vet jeg ikke hvor mange grader det har vært. Det har ikke vært kaldt, det har vært sol, kjempefint vær. Men jeg skal se om et lite øyeblikk hvor mange grader det er, så blir dette da værmeldingen for i dag, som kommer i morgen, sikkert. Og så får vi se hva jeg får til i morgen når jeg står, for i morgen så skal jeg ned og fortsette med å grave i bedet og rive og klippe. Og så kommer vel frosten snart. Den har ikke kommet enda. Alt er bløtt. Den gule der i midten der, den er så bløt at når jeg trødde oppi der, så gled jeg. Og rett før jeg hadde føget ut på det der en bølgeblikktaket der som husverten sin sønn har samlet tonnervis med ved. Han har sikkert ved for, ja, vet ikke jeg, 4 år, tror jeg. For det ligger en stabel med ved helt ned til bakken. Der. Under de steinene. Yes. Dette og dette. Jeg er kjempesliten. Jeg har vært så flinke. Og jeg har rotet mye. Jeg har også vært og så gravt ut av det bedet der med den steinen. Der pleier vi å ha stemorsblomster. Det har jeg gravt ut av, men jeg skal rydde litt mer for vekk de gule løvene. Det er masse gult løv som ligger der fra det treet. Så etter hvert så skal vi da fjerne disse her portene. Men de får nå stå litt til. Vi skal ta det før det blir snø, tror jeg. Håper det. Dere ser hva mye gaps er nå. Det skal sopes og lukes på de hellene her. Og gjør klar til våren. Det er jo ikke så lenge til det er vår. Det er jo bare, tja, noen få uker til jul, og etter jul så er det bare noen få uker så det er vår igjen. Jeg pleier å si sånn, jeg, at når vi har kommet til 30. desember, så er det jo bare 8 uker igjen, så begynner våren. For da går vi ut av februar, og så er det mars da. Det går så fort. Og jeg er kjempefornøyd med denne høsten her. Det har vært egentlig ganske fint. Hvis jeg klarer å rydde opp før det kommer frost og snø, så er jeg kjempefornøyd. Akkurat nå ser det ut som et takras. Jeg har aldri hatt hage før, jeg, og aldri hatt så store hage. Så det er litt tøft. Det er masse rot og mye å gjøre. Men til våren blir det fint igjen. Ok, her borte i fjellene er det kjempefint. Gule løv på treene borti der. Og kjempefine blå sjø. Så de treene på den lille øya her, holmen, de har også begynt å bli gule. Så, dette minner meg om denne serien Jul i Blåfjell. Det her er fjell og blå og gule. Skikkelig, skikkelig deilige høst. Yes. Så får dere ha en fin dag og en helg. Som det jo er i morgen, når jeg tror denne her greia her kom inn. Hei da! Klokken er... Unnskyld. God morgen.
god fredag. Jeg håper de fleste får en bedre fredag enn oss. For I dag så får vi ikke engang 20 grader. 19 varslet som maksimumstemperatur. Vi må jo holde oss inne hele dagen. Det eneste vi skal gjøre det også på et eller annet mirakuløst vis. Vi har en plan for det. Få den røde bilen inn I kjelleren. Vi må forlade opp batteriet og så kjøre den inn på startmotoren. Bakken med humpen opp. Fortauet så bratt at vi klarer ikke skyve den. Men vi skal ha den inne før det begynner å regne. Så det ingen fare. Men vi får en skikkelig drittdag. Jeg håper det blir bedre der dere Båten du kommer med legge til kai Og det hegler og snø og sånn I midten av meg Ingen tvil, da du her I Stavanger Du skader du går I fotler I seng Eller pøp på hvert hjørne Da føler du treng til å se Nå vil jeg være God morgen, det fredag, og klokka åtte og tyve. Nå skal jeg gå og se hvor mange grader det Dette her altså kosekroken. Det litt deilig også. Litte grann fint. Nå skal jeg gå og sjekke gradestokken. Ja, så var det å filme det rette tidtallet da, så jeg ikke filmer minus tid, som jeg har gjort før. Ja, det altså litt over 8 grader, og det føles ikke så kaldt, for der overskyet. Og det litt deilig, faktisk. Jeg synes det deilig, jeg. Skal vi gå og se... Hvordan det Her nede. Her ser dere de gule som også vokser I hagen. Ser dere de der med lange pinnene som står opp der etterpå. De fjernet de I går, og så skal jeg prøve å fjerne de bladene her. Jeg skal ikke gjøre det her da, for dette hører ikke til hagen. Jeg har husverten sagt at det trenger jeg ikke å bry meg om. Men se her, det vakkert om høsten også. Jeg liker faktisk august og september og oktober veldig godt. Jeg. Fargene blir så fine da. Som dere ser så det stille. Helt stille på vannet. Skal vi gjøre sånn da, så vi får en litt annen utsikt enn det vi pleier. Og her ser dere hagen. Her må jeg luke I dag. Oppi der skal jeg luke. Det skal vekk. Og der ser dere den vedstapelen som sønnen til husverten har lagt. Dette her som mest grått, som I midten her, det den gamleste veden da, som sto fra før, så har han tatt nye ved der. Og der, det skal vist vekk, sier de, når han får ordnet det I sitt eget hus. Så har du hun gravida da, som ute og tusler med meg. Magen henger nå snart
nede i bakken. Og puppene er så svære at de ser omkring nesten ut som på voksne folk. Herlighet. Skal du bæsje nå? Ok, jeg skal ikke plage deg. Det er bare så hvis hun klarer å gå. Hun går når hun går, så går hun med spredte bakbein og vralte. Akkurat som en gammel ku. Stakka liten. Må du passe puppene da, Lucy, så du ikke skraper deg på steinen her. Lucy, kom her. Kom her. Nå går vi. Det er sånn... dette her er hardt. Det er betong som de har lagt her. For det at vi ikke skal gli når vi går ned den bakken. Ja. Dette og dette. Så skal jeg sjangle meg hjem igjen, og så skal jeg manne meg opp til å ta den hagen. Det kan bli litt tøft, det. Yes, yes. Her er det litt høstløv, så vi må sope igjen snart. Bitt grann. Ok. Ha en strålende fin helg og dag, alle sammen. Hei da. Riktig gode... God fredag og velkommen til værbloggen. Takk for alle hyggelige innslag. Og så må jeg spesielt beklage til Ole Olava, som har sendt flere innslag. Og så har det vært noe feil med den WhatsApp-applikasjonen min. Jeg har fått fiksa det nå. Så jeg beklager så mye Ole Olava. Jeg har selvfølgelig alltid lyst til å vise videoene dine. Ja, vi holder fremdeles på å bade med denne bilen her. Akkurat nå prøver vi å lade batteriet. Har vi faktisk holdt på med siden i går. Men det så ut som det ikke tok strøm i det hele tatt. Men nå har jeg skiftet lader, så det ser ut som det kan gå. Men problemet er at det er jo umulig å skyve bilen over denne kanten for å få den ned i kjelleren der. Så vi tenkte rett og slett å bare trekke den opp på startmotoren. Som har nok å gjøre. Så dere får bare litt musikk her. Og så får dere enda en sånn gammel video så applikasjonen min sier at det ikke har vært publisert. Har han det? Og hvis dere har sett det før, så kan dere enten bare høre musikken og nyte det enda en gang, eller rett og slett bare slå av. Jeg må stole på appen. Den sier at det ikke er publisert. Hey there people, I'm Bobby Brown. They say I'm the cutest boy in town. My car is fast, my teeth is shiny. I tell all the girls they can kiss my hiney. Here I am at a famous school. I'm dressing sharp and I'm acting cool. I got a cheerleader here who wants to help with my paper. Let her do all the work and maybe later I'll rave her. Oh God, I am the American dream. I do not think I'm too extreme. And I'm a handsome son of a bitch. I'm gonna get a good job and be real rich. Get a good liberation came creeping all across the nation. I tell you people, I was not ready when I fucked this dyke by the name of Freddie. Yeah. She made a little speech then, all she tried to make me say when
She had my balls in a vice, but she left the dick. I guess it's still hooked on, but now it shoots too quick. Oh God, I am the American dream, but now I smell like Vaseline. And I'm a miserable son of a bitch. Am I a boy or a lady? I don't know which. I wonder, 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 wonder. So I went out and bought me a leisure suit. I jingle my change, but I'm still kinda cute. Got a job doing radio promo, and none of the jocks can even tell I'm a homo. Eventually, me and a friend sorta drifted along into S&M. I can take about an hour on the Tower of Power, as long as I get a little golden shower. Oh God, I am the American dream, with a spindle up my butt till it makes me scream. And I'll do anything to get ahead. I'll lay awake nights saying thank you, Fred. Oh God, I'm so fantastic. Thanks to Freddy, I'm a sexual spastic. And my name is Bobby Brown. Watch me now, I'm going down. And my name is Bobby Brown. Watch me now, I'm going down. And my name is Bobby Brown. Watch me now, I'm going down. Yeah, I knew you'd be surprised. I dag gjorde jeg noe veldig spesielt. Siden jeg har ferie, så lagde jeg rett og slett en blogg på Snapchat. Hvis du har lyst til å følge meg på Snapchat, så bare scanner du dette bildet. Så kommer du inn på min Snapchat-konto. Nei, denne videoen her, den lagde jeg og viste på Snapchat og fikk veldig mye skryt av den. Så da tenkte jeg, hvorfor ikke presentere den her i Spania-bloggen også? Håper dere vil like den. Den er akkurat sånn som var på Snapchat, bortsett fra at jeg har lagt til litt musikk her. Hola amigos! Bienvenido a España. Bloggen. Ja, vi har tatt turen opp til byens store badeplass. Midt i midten der ligger Chiringuito Lago Pinar. Så akkurat nå holder på å gjøre seg klar til å åpne igjen med nye eiere. Jeg håper det blir samme gode menyen. Ja, dere ser til og med her har vannstanden blitt mindre. Selv om det ikke brukes så mye til landbruksformål. Det er vi litt spente på. Det er så sikkert hos den som dere ser så vidt der ser ut nå. Det er så mye som har forfalt under koronaen. Den der kan se vakker ut. Selv om jeg ikke akkurat støtter voldsomt så han er grodd inne da. Kan faktisk ikke få et bilde av den herifra. Men får gå litt nærmere. Nei, som jeg var redd for, så har det ikke foregått mye vedlikehold der. På andre siden av den odden der, er byens naturiststrand. Det har vi tenkt oss nå. Men det får ikke dere å se. Beklager. Da blir det problemer med YouTube. Det er ingen tvil om at det til og med her i La Cerca, som jeg pleier å kalle den for, Prosepinan, er vattenmangelvare. På baksiden av den odden der,
Der er det masse nakne mennesker. Et kjekt sted å være. Rett og slett et kjekt sted å være. Alle er naturlige der. Nei, før var naturlig nakenhet naturlig i Norge også. Damene de protesterte, gikk toppløse hele veien. Det er min ungdom, hvor damene insisterte på å gå toppløse. Og om de så oss nakne heller, så var det ikke noe poeng. Eller noe problem. Nei, for naturister er ikke nakenhud noe problem. Jeg synes denne diskusjonen fra Norge nå, at du skal kle på deg, ekstra klær for å gå på et treningssenter, det er noe av det mest sinnssyke jeg har hørt om. På et treningssenter når du trener, så skal du nå for all del være mest mulig naken. De beste er jo bare sånn hvor du er helt naken, men de er det ikke så mange av. Det er mer inn på naturistresorter. Nå har jeg vært og badet, det var bare nydelig. Det har blitt skikkelig varmt i Prosepinoen. Så, ja, det var bare herlig. Her har vi en annen vinkel til denne ermitaen. Men de har jo latt den gro fullstendig inne. Jeg tror ikke de bruker den lenger, rett og slett. Ja, det er vel herifra vi får det beste bildet av ermitaen. Men den veldig spesielle formen han har, blir jo helt totalt skjult av alle trærne. Det er litt synd. Ja, dette er veien tilbake ifra naturiststranden. Er det ikke Kamalote? Det kan ikke ha kommet Kamalote i Prosepinoen. Det ville jo vært en katastrofe. Det må vi bort og sjekke. Nei, Kamalote var det heldigvis ikke. Det skal jo ikke mer enn at en fugl tar med seg et frø fra den dritten. Fra Guadiana og plasserer her. Så har vi det gående i Las Kjerke også. Eller vi håper at vi kan unngå det. Her er vi den plassen hvor det går an å ta det beste bildet av denne ermitaen. Kunne trengt litt hogging av trær og litt maling og litt vedlikehold. Men folk har jo stort sett slutte å tro på denne guden. Krigen i Ukraina øker ikke mengden med hans tilhengere i alle fall. Kirker og ermiter. Det er ikke på grunn av at jeg tror på denne guden at jeg synes at forfallet er trist. Jeg rett og slett ser på det som kulturinstitusjoner som nå forsvinner, og det er trist.
Extremadura, dime qué tiene, que al conocerte me enamoré de ti. Serán tu campo, será tu cielo, será tu pueblo bonito que yo vi. O es el cariño que hay en tu gente y que con ellos yo compartí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Quiero tu río, tus encinares y las praderas que hay en tu valle. Flor del Cerezo son tus mujeres, de Guadalupe son mis quereres. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo Extremadura, si en algún sitio alguien te nombra hablándome de ti, igual que un beso que me perfuma y me acaricia, siento dentro de mí. Y en este instante solo deseo al recordarte volver a ti. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Quiero tu río, tus encinares y las praderas que hay en tu valle. Flor del Cerezo son tus mujeres, de Guadalupe son mis quereres. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. If you don't have any art, you're pretty much lost.